Har jeg litt dårlig tid, Kim? Nei. Du har ikke noe sånn hot, eller? Nei. Kan gå. Du kan jo stoppe oss og ta en sånn first aid, hvis du har det. Ja, jeg prøver heller å komme innenfor, ja. Nei, jeg tror du rekker det akkurat, faktisk. Og så du lengst. Du lengst mulig, Jona. Åh, det kan holde hardt, Kim. Nei, det går. Drit i han til venstre. Nei! Green screen.